Ordføreren. Her sitter vi og ser ut. Det kan ikke bli noe særlig penere enn det landskapet vi har bak oss nå. Nei, altså, det er jo et fantastisk skue. Vi kaller det Molde-panorama, ikke sant? Med fjorden, med Holmen, og ikke minst disse 222 mountain peaks, som det heter de gamle turistbrosjyrene. Det er en spektakulær utsikt. Det er en spektakulær beliggenhet på byen. Den ligger jo egentlig i et sånt naturlig amfi. Sydvendt, fint klima som du ser, ikke sant? Det er det strålende. Ja, men da ser vi nok med reklamen for Molde akkurat for øyeblikket. Men du har litt grunn til å være litt... Altså, du er jo styremedlem også i Jazzfestivalen. Mm. Og det er vel mange som mener at... Altså, det har vært mye bra musikk her i år, for all del. Men mange mener at det faktum at festivalen er blitt arrangert, er kanskje det som vil stå igjen som et slags historisk dokument. Ja, og det lå jo, altså det var jo ganske dystert en periode, og med liksom en sånn øvre grense på 50 stykker og så videre, så hadde vel veldig mange egentlig avskrevet årets festival. Men så var vi noen i styret da, som hadde ganske tett kontakt med sentrale myndigheter i forhold til å slippe litt opp, og vi så at vi hadde ganske god kontroll i forhold til smitteforløp her i Molde. Det er jo mange måneder siden vi har hatt et eneste smittetilfelle her i Molde. Og så sa vi prøver, og vi satser på at vi greier å arrangere innenfor en ramme på 200 personer på hvert arrangement. Helt ærlig, hjelper det å være på samme parti som Erna Solberg? Jeg tror nok, altså det skader jo ikke for å si det sånn, det vil jeg ikke si, men jeg har lyst til å si det at jeg er imponert over både regjeringen og Stortinget i denne situasjonen som vi har vært i. Det vi ser her er at vi har et styresett i Norge som greier å forene krefter på tvers av politiske partier, opposisjon og opposisjon, når det virkelig gjelder. Og det er det vi har sett egentlig når det gjelder denne håndteringen av koronapandemien. Og som kanskje ser litt annerledes ut i vår største allierte. Mm. Det ser ikke helt bra ut der nå. Nei, og det... Fikser ikke krisa like bra som Erna gjør? Nei, det... Men vi trenger... Altså, USA er jo på alle måter i en særklasse, og det kan vi snakke mye om, men det er jo ikke... Vi trenger ikke å gå lenger enn over grensa til Sverige, hvor vi ser at det er en annen type kultur, hvor dette ble på en måte... Det ble ikke politikk, det ble egentlig sånn spesialistene sitt inntog, da. Og det funket jo ikke. Nei. Så det er noe med å finne denne balansen mellom det folkelige skjønnet og ekspertisen. Og begge deler er viktige, og det synes jeg vi egentlig har håndtert bra her i Norge. Men når 12. mars, når den der nedstengingen kom fra regjeringen, var du godt informert på forhånd, altså lokalsjefene? Ja, altså jeg sitter jo som leder i kriseberedskapen i en kommune som Molde. Det er jo vanligvis ordfører som gjør det. Så sånn sett så hadde vi tett kontakt, og så har vi en kommuneoverlege, Cato Innerdal, som kjenner veldig godt mange av de som sitter i Folkehelseinstituttet og i sentrale posisjoner. Jeg kjenner jo noen innenfor politikken. Så sånn sett så var vi nok mer enn middels godt informert om både de politiske prosessene og ikke minst også i forhold til på en måte spesialistene sine vurderinger fortløpende. Du, nå, tilbake til musikken litt igjen, for det, altså, vi er jo tross alt her på grunn av Jazzfestivalen, men... Dette har jo vært blitt fantastisk flott arrangement i år, gitt betingelsene. Mm. Vil du si, både som ordfører her og som medlem, styremedlem, har dere lært noe i år som dere kan ta med dere fremover til neste festivaler? Selv om det kanskje ikke er full covid-krise? Ja, det tror jeg. Altså, vi har lært flere ting. Det første er at vi må tilpasse oss det formatet som til enhver tid er, og så må vi også tilpasse oss litt de økonomiske rammebetingelsene som vi håndterer og disponerer over. Det er klart det vi ser nå for eksempel i forhold til streaming, det vi ser i forhold til å koke ned festivalen til kjernefestivalen, altså core business som man sier på fint, og det vi ser her i forhold til omstillingsevne i et godt samarbeid med da, kommuneoverlegen, kommunen for øvrig, sponsorene, ikke minst kulturlivet, det har gitt oss mye læringspunkter, og jeg er helt sikker på at altså for det første så er det veldig tvilsomt om det blir helt normalt i 2021 også. Mange ting kan tyde på at vi fortsatt vil ha noen begrensninger. Men jeg er overbevist om at vi har lært ting som vi kommer til å ta med oss videre i fremtidige festivaler. Dere har kanskje noen utfordringer, som det heter, med å, altså, når man ser
5, 6, 7, kanskje 10 år fremover tida å lære opp ungdommen som nå 18-20 år til å gå på festival? Ja, jeg ble utfordret av Romsås Budstikke på liksom største opplevelser I festivalen. Jeg tenker, jeg var 12 år når jeg var på min første Molde Kino konsert alene. Sendt ut til løvene, og det var altså sånn George Russell, Donald Byrd, Ron Kirk Ganske vanskelig musikk egentlig Ja, vi, for å si det sånn Enten så bare vaklet du ut og tenkte at det vil du ikke oppleve igjen Men for meg var det altså fantastisk spennende altså, Det var en helt annen ramme det var ikke akkurat Beatles Det var utfordrende Og jeg tror på mange måter at jeg og sammen med mange andre har blitt preget av nettopp den fantastisk spennende musikken vi har blitt eksponert for Altså, ja, vi kan jo ta hele remsa, ikke sant, ja. av på en måte ekstrem musikk, men også sånn Sheila Jordan, Steve Coon, altså helt nedtatt også, så det stort, og det spennende, og det vilt, og det fremmed, men alltid utrolig givende. Men vi må få tilbake folkelivet I Alexandraparken. Ja, vi nødt til det, og jeg hører jo mange som sier, hvorfor det ikke mer musikk I sentrum, og... Vi har jo vært redd for at man skulle få ansamlinger som måtte bli litt ukontrollerbare. Vårt viktigste nå var jo nettopp å sikre at ikke vi fikk noe smitteutbrudd I forkant av festivalen, eventuelt under festivalen, som gjorde at vi måtte begynne å kansellere. Men det klart, vi altså det en fin balanse. Det vi gjør nå, det jo at vi har I og for seg kjørt ganske bredt, men samtidig ganske smalt på en del arenaer. Og formatet til festivalen innbyr jo egentlig til denne her dobbeltheten. Men vi må passe på at vi ikke blir så eksklusive, at vi på en måte trekker stigen under oss, og så sier vi at ja, men dette vårt. Altså, det breie eierskapet. Men du som beredskapsminister her oppe, kan du garantere at det ikke har blitt noe smitte I løpet av denne uka? Vi har I hvert fall ikke så langt opplevd noe som helst, og det skal jo være sånn at hvis man har noen som symptomer, så har vi beredskap på prøving. Og da får vi, hvis du tar en prøve i dag, Ari, så vil du få svar I løpet av ettermiddagen, og et endelig svar I morgen. Så da det rett I karantene, vet du. Jeg skal fly I morgen, jeg. Da må du bli her I 14 dager. Det kommer ikke på tale. Men, er det så gærent? Nei, jeg har vært her noen ganger etter festivalen, ja. Og det vel ikke verdens livligste by som dagen etter en festival, det ikke det. Det klart at jeg husker Edvard Hoem sa det veldig godt i en sånn prolog til et festival. Altså den her forventningen som når vi åpner, og den vanvittige tomheten som natt til søndag når siste stedet stengt. Ja, jeg kan underskrive på det. Det og du går rundt og så ser du alt det liksom under demontering. Altså det en forferdelig følelse for oss som bor her også, for vi vet det at nå det ikke riktig sånn lenger. Nei. Du, helt til slutt, har du et stort musikalsk øyeblikk fra denne uka? Ikke mange. Nei. Ja, det har jeg. Jeg var I domkirka I går kveld med Trondheim Voices og Jon Balke sitt opplegg sammen med Trondheim Solistene. Det var jo fantastisk. Og så hadde vi Maja Rake sammen med Stian Westerhus, som ved trøorgel og stemt og ustemt gitar. Og du liker litt sånne rare greier, du? Ja, fordi at Altså, jeg opptatt av at hvis ikke vi lar oss eksponere av noe som på en måte ut av på en måte A4-formatet, altså blir vi gamle fort, altså. Vi nødt til å bli utfordret, vi nødt til å oppleve nye ting, og det en del av liksom det å være med. Synes du ser ut som du I god form, ordfører? Ja, det ikke så aller verst. Takk skal du ha. I like måte.